vært på IKEA noen gang, og så har du hatt en lang handleliste, og du måtte ta mye avgjørelser underveis. Du har bestemt om det skal være to eller tre seter sofa, du har tatt riktig valg på farge av gardinene, og så, når du nærmer deg kassa og har denne svære handlevognen, så står du plutselig en bakke med duftlys rett foran deg. Og så blir man litt sånn, trenger jeg kanskje 10 duftlys? Du gjør ikke det, vet du. Men det som skjer, er at plutselig blir det vanskelig å ta helt enkle avgjørelser, fordi hjernen din er blitt sliten av å ta valg. Og fordi hjernen vet at det å ta valg, det koster en litt, pleier vi å utsette disse valgene. Og det er et problem når du skal holde eller forberede et konferanseinnlegg. Så mitt andre tips til deg som skal forberede et konferanseinnlegg, det er tving deg selv til å ta valg. Jeg pleier å begynne med å bestemme meg for hva som er de tre viktigste punktene jeg vil at dette publikummet skal sitte igjen med om mitt tema. Hvis du gjør det, så kan du få laget et mer spisset innlegg, og du kan spare deg tid fordi du ikke samler mer og mer kunnskap og putter mer og mer inn i PowerPointen, men i stedet velger ut fra starten. Og det er det forberedelsene egentlig handler om, å ta ut det som er viktig for publikum. Hvis du ikke gjør det, da risikerer du at din presentasjon ender slik som så mange gjør. Ja, da er jeg kommet til det jeg egentlig skulle snakke om i dag. Ja, ok, det er bare 2 minutter igjen, så jeg tror jeg bare klikker litt fort igjennom de siste 20 slidesene, så ser dere litt hva dette handlet om.